Du skriver i forordet at en av de største utfordringene å ha dårlige dager, og likevel måtte prøve å få folk til å le. Mm. Og det kanskje det jeg beundrer mest med dere populære stripetegnere, at dere jobber jevnt og trutt og produserer på en måte nesten altså, hver dag ny stripe hele tiden. Altså, det mulig å ha et sånt tempo på kreativitet? Jeg elsker det. Jeg synes det veldig mye lettere. Da jeg startet å lage Nemi, så var jeg Nemi en av type 20 frilansjobber som jeg jonglerte med hverandre. Og jeg hadde en side i Larsen Skalverden i måneden, sånn at jeg tegnet og hadde vaskejobber og jobbet som bartender, og så var det en gang i måneden jeg skulle se på tegneserier, og hvordan var dette her inn, og hvem er den jenta her, jeg husker ikke helt hva jeg skrev sist og sånn. Så det utrolig fint å ha en dagspublikasjon, for det er en sånn rytme som du kommer inn i, og så jo deadline en velsignelse og en forbannelse, men jeg har blitt bare mer og mer klare, fordi har jeg ikke det der, så leverer jeg ikke. Har jeg veldig god tid på dette, så har jeg aldri vært ferdig dagen før jeg skal levere stort sett. Og det var vel det jeg skulle fortsette på når jeg svora litt, at det som alt annet, så er det lettere enn man har gjort det før. Og jeg har alltid vært glad i å skrive mye, og jeg var den som skolen som leverte sånn to stilbøker med en historie. Fordi jeg aldri klarte å korte noe, sånn at da redaktøren min for 12-13 år siden spurte om ikke jeg kunne prøve å lage ting på 4 ruter, og synes jeg det var det dummeste forslaget jeg hadde hørt. Men det et håndverk, og så det så innmari gøy, fordi nå jeg akkurat ferdig med å lage juleadvun, og da har jeg laget en lengre historie, og så har jeg i magasinet hver lørdag en helside, som også blir trykt i bladet, men da er det også utrolig fint å ha de tre formatene og jonglere, så vi får en idé som ikke kan ta så liten plass som 4 ruter, så får jeg litt til grevet når jeg gjorde med det. Da du begynte å tegne Nemi, så levde dere to så like liv. Med sånn single som helst i Oslo, på en måte. Men etter hvert så har du på en måte fast inntekt og unna forhold og barn og sånne ting. Mens Nemi hun tviholder på den ungdomlige tilværelsen ute. Vi kan bare se en av mange pømstriper. Den her synes jeg litt fin, for jeg kjenner meg litt igjen selv. Klarer du å lese teksten? Jeg spurte om jeg ville lese, men jeg ville ikke det, for det er fint å lese. Vi har sittet i en stund. Altså, du blir ikke fristet til å hente Nemi i din nye tilværelse, da? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg kjenner Nemi godt. Jeg vet hva hun liker, og jeg vet hva jeg liker å skrive om. Jeg er blitt veldig glad i synene etter hvert også. På den tiden der, så var jeg ikke like glad i henne. Jeg likte henne, men hun var ikke fullt så problematisk og neurotisk som hun har blitt mye mer elskelig. Synene er det blod og tår der, for det som kanskje ikke er. Ja, det må jeg si. Men nei, hun med meg har aldri vært en selvbiografi, men det hjelper, som jeg ville være inne på i innledningen som du nevnte, å være glad. Så å bli mamma synes jeg definitivt i hele verden. Så jeg hadde det bra for om, det er gått opp som tid på lykkeskala, og det er bare pluss den å lage tegneserien. Vi kan godt se på enda en. Det en jeg har faktisk fått låne av Lise til et musikkprosjekt om jenter. Så det synes jeg veldig, veldig fint. Dette er kanskje min favoritt, men det for min. Jeg synes det veldig bra. Men du har liksom også, altså har du forandret seg? Har du blitt mer, altså en ting er tegnestilen og sånne ting, men føler du at hun har liksom beveget seg fremover? Hun har jo blitt en mer kompleks figur, fordi, og det merker jeg at det er litt derfor jeg synes det er lettere å skrive nå også, at i utgangspunktet så, for det første så var jeg ikke sikker på hvem hun var. Jeg visste ikke helt hvor hun sto i forhold til alle ting i verden, og så var det noen ting som jeg følte at jeg måtte si, for jeg måtte lage grunnmuren sånn at folk skulle bli kjent med henne, så det var en del ting som, som måtte ut da. Og nå så føler jeg at figuren er såpass etablert at jeg trenger ikke å ta hensyn til alle de tingene lenger, og jeg har jo jeg har stor glede av den bifiguren med det blå håret, som vi så ut av, men jeg kunne lett ha bare fortsatt å ha en fast karakter, tror jeg, gjennom resten av karrieren min også, fordi hun er såpass sammensatt, da. Hun er
Og det jo de fleste av oss også, så det ikke noe unaturlig med det. Det mange som ser på som bare har og kynisk, men hun jo også veldig sårbar og veldig følelse, eller har veldig mye, ja, veldig mange små kappepisser, og det er sånn det små. Altså hun jo begge deler. Hun begge deler, og så det noe med det jeg nevnte i stedet, som at jeg har disse forskjellige formatene også, så... ja, jeg kan med større plass, så kan jeg også bruke tid på å bygge opp en stemning, eller at altså det blir en ganske annen serie da, hvis du hadde gitt ut Nemi i bokform bare fra magasinet, kontra bare stripene, så det veldig ned for begge deler, med to helt forskjellige tegneserier også. Så, og det veldig deilig at leserne mine også på en måte har gitt meg lov til å gjøre det, fordi jeg har laget ganske mange serier som Nemi jo i utgangspunktet en humorserie, men jeg har laget veldig mye som er direkte triste ting, eller som alvorlige, har alvorlige temaer og sånn. Særlig de dagene har vi lagt litt mer mot alvorlige i forhold til striklene, eller? Ja, i en liten jeg har litt bedre plass, så er det lettere å gi rom for sånne ting. Men det gir meg også veldig stor frihet da, til å ja, lage mye. Altså Nemi, som du sa i sted, hun jo en figur som man i utgangspunktet skulle tro på snever da, så hadde goffer og metal og outsider og alt sånt, men hun har jo det, og har famnet bredt og veldig mange som elsker henne på en måte, eller har jo veldig sånn trofaste fans da, som du får kjærlighetsbrev og du får mye brev og sånn. Hva det folk har på hjertet når de skriver liten til Nemi? Eller? Jeg tror det jo utrolig fint, men hun opptrer i avis, så folk ser henne. De som leser tegneserien min, leser henne hver dag, og bruker kanskje 3 sekunder av livet sitt på det hver morgen når de på jobben, eller, men det blir en slags vennskapsforhold, at folk føler at de kjenner henne etter hvert, og at hun alltid har vært på side med type de andre dag, liksom, at hun er alltid på side med de som ikke helt passer inn, eller hun heier på de som står utenfor, og det er klart det. Ja, det er noen som setter ut. Men er det noen som er litt sånn galere enn andre, liksom? Ja. Det føles da hyggelig. Hva det du skriver da, det lurer jeg på? Nei, det var en svenske som sendte meg nakenbilder av seg selv iført vikinghjelm, som ville ha en tegning av Nemi som jeg ikke ville gå nærmere på hva han ville ha, men han skulle gi meg en øks i presang hvis jeg setter av han med. Så jeg har jo blad i Sverige også, så jeg videresendte den mailen til redaktøren min i Stockholm, og sa at jeg ville veldig gjerne ha den også, så jeg hadde bedt han gå og levere den på kontoret. Jeg fikk telefonen 3 sekunder senere. Nei, han fikk ikke det. Jeg fikk ikke Nemi på oppdrag i spesielle situasjoner. Nei, det noen skriver rundt omkring, men det stort sett folk fra møblert igjen, tror det langt som leser seg. Jeg ser ikke på meg at jeg kommer til å holde på med dette her for alltid, men jeg har aldri blitt lei av det, og serien har jo vokst med meg, så jeg tror man ser at jeg var en annen person som skrev disse tingene da jeg begynte å skrive. Det er jo ikke bare Nemi som har utviklet seg underveis, men det er jo tross alt meg også. Selv om ikke hun har fått barn eller gjennomgått den type, hun har aldri hatt lyst på det, så det vil jeg ikke. Jeg vil ikke plassere det i en sånn setting, men det merkes vel at jeg har blitt litt eldre også, og så kan jeg alltid skrive om ting som faller meg inn på toget, eller som opptar meg veldig, eller det er jeg tror ikke jeg kommer til å forsvinne med den første.